Toppmannen, som Knut Ludal, han ville ikke gå med på det. Men det hevet over enhver tvil at forholdene da var langt dårligere enn for resten. Og det kan se veldig mye dårligere ut for Sven og Duncan Cook også. Og det samme var det for Håvard Bøkko. Så får vi se da hva disse to klarer. Og Kramer må altså slå Håvard med 95 hundredeler for å være forbi han i sammendraget. Og Håvard han åpnet altså med 24-1. Og her er det amerikaneren som har en liten ledelse. 24-1. Vi sammenligner med Håvard forløpig. Det likt. Han går en glimrende yttersving her, amerikaneren. Ja, helt opp i ryggen nå på Sven Kramer og lurer seg bak der. Han jo i knallform, denne 20-åringen. Utrolig sterk og offensiv åpning. Og Håvard hadde nå 51 blank. Og han går fra Sven. 50,1. 26 blank. Og han ni tideler foran Håvard Bøkko. Ja, kjempeløp så langt. God innersving også. Og han altså i forhold til Håvard så har han 21 hundredeler å gå på. Og Sven Kramer han også har nesten sekunder å gå på i forhold til Håvard. Kramer sliter bak der, og Jonathan Cook begynner å bli litt kantete han også. Og han får et 17-1, og da han 1,7 foran Håvard Bøkko. Han går et kjempeløp her, Jonathan Cook. Og også Kramer foran, to tidligere foran Håvard Bøkko. Og da spørs det hva Jonathan kan klare i sluttet. Makovske leder han som 1,46-15. Skal han ta over hele greia og være 74 hundredeler foran Kramer? Jeg tror jo med det. Han får 1,45-36. Og det betyr at det Jonathan Cook som leder etter tre løp. Kramer inn på fjerde med 1,46. Og vi ser det her. Jonathan Cook mannen som leder etter tre løp. Helt utrolig. Han leder nå foran Kramer og Håvard Bøkko. Og nå situasjonen foran 10 000 meter at Sven Kramer må slå Jonathan Cook med 4,9 sekunder. Håvard må slå Jonathan Cook med 16,8. Og det 12 sekunder som Håvard må slå Sven Kramer med på denne 10 000 meteren i morgen. Men det var godt gjort av disse to siste å gjøre så gode 1500 meter under så vanskelige forhold. Ja, det var to sterke løp, men Jonathan Cook 1,45-36, og maken han dro i vei første runden på 26 blank under disse forholdene. Det var fantastisk. Ja, nydelig svinger. Ja, dette her var som å se Marsicano på sitt aller beste i fjor, på tampen av sesongen da. Da han vant VM enkeltdistanse 1000 meter og var veldig sterk også på 1500.